Jeg visste ingenting om kjærlighet. Jeg tror ikke egentlig jeg ville vite noe heller. Hvorfor skulle jeg det? Emilie, for eksempel. Hun var forelsket hele tiden. Hun skrev navnet på de hun var forelsket i, overalt. På doer og på ulike vegger. Hun klarte ikke å la være. Love, skrev hun. L-O-V-E. Og når forelskelsen var over, sto navnet hun hadde skrevet overalt. Og det var like flaut hver gang. Hver dag gikk jeg og Andreas sammen til skolen. Det var ingen som tenkte spesielt over det. Vi bodde jo rett ved siden av hverandre. Andreas var grei nok. Det var iallfall ingen andre jeg kunne tenke meg å gå til skolen med. Ofte ble jeg med Andreas hjem. Da spilte vi videospill på den store TV-skjermen hans og lagde ostesmørbrød i mikrobølgeovnen. Men så skjedde det. Selvsagt var det Emilies skyld. Eller kanskje det var litt min skyld også, siden jeg nevnte Andreas for henne. Hæ, har du vært hjemme hos Andreas? Selvsagt er det. Vi er naboer. Aner du hvor rike de er, eller? Sånn er det vel. Ja, men fortell da, åssen det ser ut der. De har stor plass, liksom. Og en 50 tommers TV, minst. Jeg hadde aldri tenkt over at det var noe spesielt med Andreas. Men når Emilie så på meg på den måten, ble det litt kult. Ikke Andreas akkurat, men det å kjenne han. Vi snakket ikke på veien. Emilie lo bare når hun fortalte oss hvor lenge hun var i alle videospill. Jeg er skikkelig dårlig i videospill. Det var ikke helt sant, men jeg sa ingenting. Andreas, skal vi lage ostesmør med mikrobølgeovnen som pleier? Jeg er ikke så sulten. Ah, ja. Har dere toastjern? Selvfølgelig. Digg. Liker du skinke? Ja. Men du var ikke sulten. Etter at vi hadde spist, gikk vi ned på Andreas sitt rom og hørte på Beyoncé på iPoden til Emilie. If I were a boy, even just one day. Du skjønner at det er kjærlighetssang, ikke sant? Herregud, Emilie. Slå av lyset! Hva er poenget? Shit, ass. Shit, ass. Jævlig bra spilleliste. Ikke sant? Beyoncé er rå. Jeg må hjem. Det var da jeg skjønte det. Jeg skjønte alt. Beyoncé hadde rett. Det er sånn det er. Kjærlighet suger. Hæ, har du vært hjemme hos Andreas? Ja, selvfølgelig har jeg. Og en 50-tommers TV i kjelleren minst. Andreas, skal du lage ostesmør med mikrobølgeovnen som pleier? Andreas, skal du lage ostesmør med mikrobølgeovnen? Det var deg! Andreas, hva faen? Hva er det? Andreas, skal du lage ostesmør med mikrobølgeovnen? Andreas, skal du lage ostesmør med mikrobølgeovnen som pleier? Okay. Hva sa du? Mikrobølge... Jeg greier ikke å si det. Okay. Hvem er det? Andreas? Har dere et toastjern? Emilie! Har dere et toastjern? Ja. If I were a boy. Du skjønner at jeg er kjærlig. Vi slår av lyset. Gjør du det? Faen. Nei.